Men vi begynner med rykteflommen rundt den spionsiktede Edward Snowden. Ifølge ubekreftede meldinger kom han fra Hongkong til Moskva i dag. Ingen vet sikkert hvor veien går videre. USA krever å få Snowden utlevert, men for kort tid siden meldte Ecuadors utenriksminister på Twitter at Snowden har søkt asyl i Ecuador. Til Sheremetyevo-flyplassen i Moskva kom den spionsiktede Snowden med fly fra Hongkong i ettermiddag. Pressefotografene ventet, men forgjeves. Ingen så noe til USAs mest ettersøkte mann. Mye tyder på at han er her på Ecuadors ambassade. Snowden har ikke visum til Russland og behandles som en asylant eller en transittpassasjer. For USA er den tidligere CIA-ansatte Edward Snowden en forræder. Han varslet verden om at amerikanske myndigheter overvåker privatpersoners data på Facebook, Twitter, Google og Apple. Vi kan alle ha blitt overvåket for at amerikanerne skal føle seg tryggere. And if you think about that, what Snowden has revealed has caused irreversible and significant damage to our country and to our allies. Han dro fra Hong Kong til Moskva, men hvor nå? Muligens drar han til Cuba og så videre til Venezuela, to land som ikke vil utlevere ham til USA. We know that there is air traffic from Moscow to Cuba, then on to Venezuela. And when you look at it, every one of those nations is hostile to the United States. Men har han en annen plan? Vil han reise via Norge til Island? Men aller siste nytt kommer nå fra Ecuadors utenriksminister, som sier at Snowden har søkt asyl i Ecuador. Ja, det er altså mange ubekreftede meldinger om Snowden i dag, reporter Astrid Huse. Hva er det siste på Gardermoen nå i kveld? Ja, det er jo fremdeles litt forvirring om han faktisk kommer hit nå nærmere halv åtte, eller om han fortsatt er i Moskva. Det sies jo at han skal ha hatt en billett til den flighten som er ventet her litt forsinket halv åtte. Men jeg har med meg lederen i Piratpartiet i Norge. Og hvilke opplysninger fikk du i ettermiddag? Først fikk vi beskjed om at han hadde fått en billett fra Moskva til Island via Norge. Den informasjonen fikk vi gjennom våre kilder gjennom Wikileaks og Piratpartiet i Island. Men nå i kveld er det kommet opplysninger om at det skal være søkt asyl av Snowden i Ecuador. Tror du fortsatt han kommer til Norge? Det er vel heller tvilsomt. Først hørte vi at han skulle til Venezuela. Vi har hørt at han skulle bli værende på flyplassen der. Vi har hørt veldig mange rykter. Hvis det stemmer at han har søkt asyl hos i Ecuador, så ser jeg på det bare som positivt nytt. Birgitta Jonsdottir, i lederen for det islandske piratpartiet, advarte tidligere om at han skulle komme til Island i frykt for at han ikke ville bli behandlet voldsomt bra der. Det er også tvil om hvorvidt han skulle gjøre det samme i Norge. Vi får altså ikke svar på endelig på om han er tilbake, eller om han er på flyet her til Oslo 1930 før det flyet har landet. Men nå håper altså Piratpartiet, som har hatt informasjon om at han skulle komme hit, at han egentlig ikke gjør det dersom han kommer til å få, eller har søkt asyl i Ecuador. Joar Ho Larsen, tidligere korrespondent i USA og Latinamerika. Hvis vi nå legger til grunn at han ikke kommer til Gardermoen, at han har søkt asyl i Ecuador og er på vei dit, hvilke muligheter har han for å komme seg dit? Altså, rent praktisk, det går fly. Og siden russerne åpenbart da ikke ønsker å ta så veldig i denne saken, han er muligens på flyplassen i Moskva i transit, og dermed er han jo teknisk sett ikke i Russland, da har han veldig gode muligheter til å komme seg til Latinamerika. Flere amerikanske senatorer har i ettermiddag kritisert president Putin for å ikke gripe inn og hjelpe USA med å få kloa i Edward Snowden. Hva kan være Putins motiver for å ikke bistå? Altså for det første så er det klart at hva amerikanske senatorer sier på amerikansk TV, det er ikke den måten man kommuniserer med andre lands statsoverhoder på, slik at det er noe den formelle siden av det. Det andre er at vi vet jo ikke hva Putin vet om hva Snowden kan sitte på av informasjon om hva han har bedrevet som NSA-operatør i forhold til for eksempel
hacking av russiske internetsider eller mobilselskaper. Dernest så er det en litt dårlig stemning mellom USA og Russland for tiden. Syria, Iran, det har vært en komplisert adopsjonssak mellom de to landene. Slik at Putin har egentlig, han skylder ikke USA noe særlig nå. Hvis Edward Snowden da skal til Ecuador, og det hører vi at han har skal ha søkt asyl der, hva er motivet hans for å velge Ecuador? For det første har han fått mye drahjelp fra WikiLeaks-gründeren Julian Assange, som jo i disse dager har sittet ett år på den ekvadorianske ambassaden i London. Og Ecuador har jo da støttet ham, og Ecuador har også sagt at de gjerne vil støtte Edward Snowden, slik at han har gode muligheter til å få varig opphold i Ecuador. Takk til Joar Hoel Larsen.